til deg med prøvestol. Hun har sett seg ut et møbel. Som mange andre nordmenn vil hun nå bruke penger på hus og hjem. Vi er egentlig på jakt etter denne stolen her. Hun har sett mye på nett før. Kundene hos møbelforhandler A. Huseby på Skøyen i Oslo tar seg god tid. Mens den daglige lederen forteller om store endringer i markedet. Det er så dyrt at det går nesten ikke an å tenke seg. Og her ser du også grafen på økningen, som er helt ekstrem. Grafen viser at fraktkostnadene mellom Asia og Europa har økt kraftig. Det kommer kundene til å merke. Det kommer prisøkninger fra leverandørene våre. De aller fleste øker fra mellom 5% og 20%, og det har med deres råvarepriser å gjøre. I byggevarebransjen merkes råvaremangelen og prisøkningen godt. Sånn som terrassebord kostet jo 13-14 kroner løpmeteren tidligere, og nå koster det jo fort 40 kroner løpmeteren, så det er jo nesten 3 ganger på pris. Det har jo vært et år som man ikke har sett maken til. Vi har fått langt flere prisøkninger fra våre leverandører enn hva som er vanlig, og en helt annen og mange vil si litt dramatisk art gjennom det siste året. Gjennomsnittsprisen på trevarer økte med over 65% fra juli i fjor til juli i år. Industrien forklarer økningen med sterk konkurranse, høy etterspørsel og pandemi. Og tror de høye prisene har kommet for å bli. Det er med på å trygge investeringer i Norge, det er med på å utvikle arbeidsplasser. Så jeg tror at det har vært helt nødvendig at vi kommer opp på et nivå som gjør at vi får til investeringer i Norge. Og det er en effekt av dette her. Tilbake hos møbelforretningen på Skøyen fortsetter de forretningen som før, uavhengig av pris. Dette er norsk design, som er laget i Norge av villsau og med norske råvarer.